Velkommen. Vi skal nå se på to begreper som heter relativ frekvens og relativ kumulativ frekvens. Vi tar utgangspunkt i den forrige oppgaven, hvor vi så på karakterene i en klasse, der vi satte opp disse i en tabell. Fra før så husker vi at vi hadde en klasse hvor folk hadde fått forskjellige karakterer på en prøve. Her er karakterene. Disse satte vi inn i denne tabellen. Og ved å telle opp antall av hver karakter, hver forekomst, så fant vi ut hvor mange enere, hvor mange toere, hvor mange treere og så videre som vi hadde. Og vi fant ut at den kumulative frekvensen, det var å summere etter hvert nedover. Vi skal nå se på en størrelse som kalles for relativ frekvens. Og det er egentlig å finne ut hvor mange prosent som har fått den ene eller andre karakteren. Så hvis vi da tar utgangspunkt i karakteren 3, så ser vi at det er 7 stykker som har fått karakteren 3, av totalt 30 elever. Så den relative frekvensen for karakteren 3, den er da 7 delt på 30. Og hvis vi regner ut det, så får vi 0,23. Og hvis vi skal få gjort om det til prosent, så ser vi at vi kan gange med 100, og at dette tilsvarer 23% av elevene som fikk karakteren 3. Hvis vi skal se på relativ kumulativ frekvens. Sånn. Så er det nesten det samme, men da ser vi hvor mange prosent som har fått den kumulative frekvensen for karakteren 3 av hele gruppa. Da får vi regnestykket 17 delt på 30. Dette blir 0,57 i prosentfaktor, og det tilsvarer 57 prosent. Den relative kumulative frekvensen forteller oss hvor mange prosent av klassen som har fått karakteren 3 eller lavere. Og den relative frekvensen forteller hvor mange prosent av klassen som har fått karakteren 3.